Big Boy lufttørkere, vel, det er en helt ny standard innenfor å tørke bil. Big Boy Buddy og brødrene deres har revolusjonert måten vi tørker bil på. Opp til 80% raskere. Men nå er det en ny konge innenfor Big Boy-serien på markedet. Dette her er Big Boy Pro Plus. Og dette, mine damer og herrer, er den store nye kongen innenfor det å tørke bil. Big Boy Blower Pro Plus. Big Boy har hatt flere modeller opp gjennom tidene hvor Big Boy Pro hele tiden har vært flaggskipet. Men nå har det kommet et nytt flaggskip på markedet, Big Boy Blower Pro Plus. Denne tørker bilen ved bruk av luft, oppvarmet luft. Opp til 20 grader over omgivelsestemperatur varmer denne opp lufta til. Og lufta som kommer ut av munnstykket her er filtrert gjennom to karbonfiltre som gjør at den er helt fri for partikler. Og det betyr at det er en helt trygg måte å tørke bil på. Ikke bare fordi at lufta som kommer ut er helt tørr, men fordi også at du ikke har noen som helst form for berøring av bilen din under tørkeprosessen, slik at her er det virkelig ingen mulighet for å ripe bil i det du skal tørke. Opp til 288 km i timen luft kommer ut av munnstykket her. 288 km i timen, smak på den. Det er altså så kraftig av at det er ikke noe vann på bilen din som har sjans til å være på lakken din, eller stå imot, det vil bort. Men det er ikke den største fordelen. Den største fordelen er at du får det tørt der du ellers ikke ville fått det tørt med tørkehåndkle. Steder som bak dørhåndtak, inne i vinduslister, lister rundt vinduer, inne i speiler, grill, og så mange sånn knotede steder å komme til med tørkehåndkle, så løser Big Boy den utfordringen ved å tørke alle de stedene. Big Boy Pro Plus, den har to motorer hver seg på 1600 watt totalt, 3200 watt. Og det betyr at til denne her så må du ha en dedikert 16 ampers sikring. Det sier litt også om hvor kraftig denne maskinen er. Varmer opp lufta til 20 grader over omgivelsestemperatur og leverer altså en luft på opp til 288 km i timen. Det gjør den via en 9 meter industrigradert slange. Den tåler veldig mye juling. Den strekker seg også ut under bruk, slik at den er noe komprimert når du legger den fra deg. Og den gjør det gjennom to ulike munnstykker som følger med i eska. Det følger med dette smale munnstykket, som er genialt for å komme til de listene som jeg nettopp snakket om, inn speiler, inn vinduslister, og så videre. Og så kommer den med et rundt munnstykke som fordeler lufta litt mer jevnt over til de litt større overflatene. To munnstykker, tenker du. Ok, du kommer bare til å bruke det ene. Her er det også lagt opp veldig enkelt for å bruke begge munnstykkene. Det er altså hurtigkoblinger, så for å ta av munnstykket, en halv tørn og så av, så er du av med det ene munnstykket. Finne fram det ene, det detter veldig fint på plass. En halv tørn tilbake igjen, så sitter det på. Så for å bytte munnstykker, så gjør du altså det på bare to sekunder. Og på den måten så er det også veldig enkelt å kunne bruke begge munnstykkene når du jobber med bil. Begge munnstykkene er også gummiert foran her, slik at ikke du skulle få noen skader hvis du heldig kommer inne i lakken når du bruker disse munnstykkene. Selve slangen også har et deilig sånn skumgummigrep når du holder foran her, for at det skal være litt ergonomisk å bruke denne enheten over tid. Det aller mest geniale med Big Boy Pro Plus er at det er en fjernstyrt kobling mellom selve enheten og munnstykket her. På munnstykket her så sitter det en fjernkontroll som lar deg fjernstyre maskinen fra der du er. Og dette er en kraftig oppgradering på Pro Plus-modellen som ingen av de andre Big Boy-modellene har når denne videoen produseres. Det betyr at du kan slå av og på enheten herifra, men det betyr også at du kan justere vindhastigheten fire ulike hastigheter på pil opp og ned. Så du slår på enheten her, og så justerer du hastigheten, hvor mye luft du ønsker, rett herifra dette stykket. Denne fjernkontrollen er også avtagbar, så hvis du ønsker å bruke den for eksempel på skjorta, eller på buksa, eller andre steder, så er det fullt mulig. Den er bare en vanlig fjernkontroll med et klips bakpå, som er klipsa på selve munnstykket her.
Det gjør også at innstillingene på Big Boy Pro Plus mot Pro har endret litt. Innstillingene her er om du vil kjøre en eller to motorer på en knapp. Du kan velge å kjøre bare en motor på 1600 watt, eller begge motorene på 3200 watt totalt. Du justerer på andre knappen her om du ønsker at den skal styres av fjernkontrollen, eller om du bare ønsker å kjøre full speaker hele tiden. I tillegg så har du en dreibar justeringsknapp her, som du kan justere vindhastigheten med trinnløst. Det har du altså ikke på den vanlige Pro-modellen, da må du på Mini eller Mini Plus for å få den funksjonen. Så her har du en del mer funksjonalitet enn du hadde på tidligere flaggskipet Pro. Sist, men ikke minst, så har den også fått denne kabelholderen på baksiden her, hvor du nå enkelt kan oppbevare kabelen på denne rulla og festen når den ikke er i bruk for deg som bruker Pro-modellen mobilt. Det finnes altså veggholder til denne. Du kan henge den på veggen, slik som vi bruker den i garasjen her. Sammen med slangen finnes det også veggholder til. For deg som ønsker denne stasjonært, om en 9 meter slange, og du plasserer den strategisk på veggen, så har du slange til å komme rundt de aller fleste kjøretøy. Men som sagt, den har hjul. Det er standard på både Pro og Pro Plus. Kommer med hjul, slik at den her er veldig enkel å trille etter seg og ha som en mobil enhet. Og når du da oppbevarer den, så kan det være lurt å bruke denne kabelholderen bak her til å tvinne kabelen rundt og feste den på baksiden her, som er en nyhet og foreløpig kun på Pro Plus. Det som gjenstår nå, det er jo testen, og nå har jeg vasket bilen. På en normal måte, hvordan du vasker bil, det finner du flere videoer til på vår YouTube-kanal, hvor vi heter Bilpleiekongen. Og da ønsker jeg å nå tørke veldig effektivt ved bruk av Big Boy Pro Plus. I tidligere tilfeller nå, så har jeg måttet gå rundt bak bilen, for den henger da på veggen i hjørnet av garasjen her, og skru den på, men det trenger jeg ikke lenger, for nå har jeg altså på knappen her. Og da er det bare å begynne ovenifra og jobbe seg nedover med tørkinga. Og spesielt steder som dørhåndtak her nå, bak dørhåndtak, inni speiler, rundt vinduslisten her, på varebilen her, inni den lista her hvor skyvedøra løper frem og tilbake, samler det seg alltid veldig mye vann, vann du aldri vil fått ut uten bruk av Big Boy. Bare sette i gang da. Enkelt, og så gøy er det. Nå har ikke jeg vært bort på maskinen en gang, for jeg har styrt alt herifra, både vindstyrke og av og på. Og bilen, den blir altså helt tørr, og igjen tørr bak dørhåndtakene her, hvor det som regel mest samler seg vann. Nå er jo de stedene hvor du på de aller fleste biler ser rusten begynne. Så rust begynner rundt dørhåndtaket her, og det er jo fordi at vann samler seg bak der. Men med Big Boy lufttørkere, så får du altså helt tørt. Og Big Boy er ikke bare Big Boy, men den er også helt konge. Likte du denne videoen, så klikk liker på videoen nedenfor. Husk å abonnere på YouTube-kanalen vår for å få med deg mer gode tips om hvordan du tar vare på nettopp din bil. Husk også å klikke bjella på YouTube for å få varsel om når vi legger ut nye videoer. Husk å følge oss på alle andre sosiale medier som Facebook, Instagram, Snapchat og også TikTok. Vi ses. Ha en god dag.